Således ser demokrati ut. Vi har haft et vel, og folk har valgt sine politikere, og tar som valgter, tar av skipa seg sina midlun, tinkast, og heter urslyte. Og nu hever det så ilt at det bare skal være 8 konefolk. Ja, men heter altså ta naturliga gongten, altså folk har valgt disse folkene her, og det bare 8 konefolk som kommer i jøkken til nålere i her, i nøyet her, og det er bare så. Det kommer at det skutbytta demokratia, devil rent, satans lorst, satans pakk, av njerar ver. Og de hadde gjerne vilja finne jottan fra de allmänna og brøyda launa til at tvinga konefolk, det skal være 50-50, bla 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 bla, til du skutbytter dit. Hvis det var som det øyre var, så var enda konan ikke en gang her, hvor det bæra menn. Så luktes det nøkron. Bibelen sier til Jesaja 3:12 at det er et frafallstekjen til ikoner kommer oppa efsta tind av større enn landet, så at Mercedes, hun burde bare sette seg ut sin Mercedes, og kors norratter, norrfjall, overratos. Kalla seg demokratia og arbeid mot demokratiet. Hetta er demokrati, så ser demokrati ut. Og det er naturenar loj, det er naturligt at folk velur, sterskar, solidar, menn er styrrivelser til mævren er høvur konunar. Det er enda vent, det er perverst, det er koppa høtte, ta ikoner styrra landen. Ikke kone i mer. Først sådla, nekka stedene. Ikke kone i mer, nekka stedene. Så det her begynner å lujtast nøkron i fargen. Og jeg pleier å si at, jeg har sagt det, at pendolet, det var ferdig lengt til vinstru, nå er det ferdig til høyre atter. Ikke til at det heter høyre vennfolk, men det var sånn det var kattla. Og jeg sier akkurat som god er kommet i stjøten, og Satan er i anstøv i fargen. Satan, det er tjauelde, framsøkn og det her jaunarflokken. Det er Satans flokkar. Så det er logisnøkron. Takk og lov. Amen. Jeg halde demokratia må brøyda navn sutt til antidemokratia. Vi har demokrati, øyne hver som hever vilje å kunne stille opp og agitera og vunne seg stemmer, og folk hever så valgt de som hever stille opp, og de valgt, og de som finner flest stemmer, de tar flokkene som kommer inn, og de innan huset hever skipa seg, og her er det 6 menn og 1 kvinna. Demokrati hever tala. Så kan han støynbøyte fellesskaper kom, som kallar seg demokratia, kom inn og skulle tvinga til hem okkur gerast etter lujst onkun. Jo, etter lujst akkurat som det øyra vera. Etter akkurat som det øyra vera. Tid lujst onkun. Tid burde eiti antidemokratia, og tid skøytbøyt. Men så løs det vi öllum vinstrahallen lorste. Bæg i Amerika og alle ærestan heter demokrataner i Amerika, tar 12 ikke valgje, pura svætjer, du varst, tar slåa, altså de ble voldelig, og de kallar seg de bleit, og de tålsom, og de fitto, de er fullstendig klikka i. Og demokratia, du varst, ut av navnen bor demokrati, og vi har demokrati, og demokrati vi tala, og de sier at det er størst bakkast, og vi må gjøre okkurst, det er attersti, og lujst onkon, og det som de vilja sleppa gjøre er at tvinga inn i laugav og jotta pengar for at tvinga det som naturliga er som døyra vera
tvinga til av leie. Vi har demokrati. Og demokratiskt har vi valgt. Og demokrati har skipa seg. Det må du bare gnudgen til det kan ljauta sataniske grån. Det kan vinstre hattlo pisshødd. Gjør så vel.